Takk, president. Et av Senterpartiet sine prestisjeprosjekt mot alle faglige råd har vært å reversere domstolsreformen. En reform som har vært nødvendig for å heve kvaliteten og rettssikkerheten i hele landet, samtidig som vi har sørget for at alle rettsstedene har bestått. Denne reverseringen som regjeringen har lovet har heldigvis foreløpig latt vent på seg, men det har jo blitt skapt veldig stor usikkerhet rundt i domstolene. I budsjettet for neste år er ikke domstolsstruktur nevnt. Det er heller ikke satt av penger til en eventuell reversering. Betyr det at Senterpartiet nå har lyttet til faglige råd, og dermed også lagt bort den helt unødvendige reverseringen av domstolsreformen? Arnstad. President, jeg skjønner at representanten Holm Lønseth venter i spenning, og det skal selvsagt få lov til å gjøre. Senterpartiet er opptatt av flere ting når det gjelder domstolene. Vi er opptatt av strukturen selvsagt på domstolene, den er viktig. Vi er opptatt av hans stedlige ledelse ved domstolene, det er også viktig. Vi er opptatt av at du får økt tilgang til lyd og bilde i domstolene. Det har vi heldigvis hatt som en del av det forliket vi har inngått med SV nå, det synes jeg er veldig bra. Økt digitalisering er kjempeviktig, og vi er også opptatt av andre sider ved domstolsvirksomheten som kan øke rettssikkerheten for dem som møter domstolene i sitt arbeid. Og vi vil komme tilbake selvsagt til Stortinget med tid og stunder om alle de her temaene her. På hvilket tidspunkt er det jo vanskelig å si. Lønseth. Ja, takk, president. Jeg venter i spenning. Det har Arnstad rett i, men det er jo ikke bare jeg som venter i spenning. Dommerforeningen venter i spenning, advokatforeningen, barneombudet, Stine Sofie Stiftelsen er jo blant de aktørene som nå venter i stor spenning og håper at regjeringen heller vil lytte til faglige råd og legge bort denne reverseringsiveren. Og det er veldig mange viktige og gode tiltak Arnstad også tar opp. Mer digitalisering, økt rettssikkerhet. Ja, alt det vil man jo også kunne ha muligheten til å realisere hvis det ikke er sånn at man bruker opp alle pengene på reversering. Men skal jeg tro svaret fra Arnstad, så høres det ut som man heller har lyst til å holde fast på denne reverseringsiveren som man også har lovt. Men da er realiteten likevel den at man har jo ikke noen penger til å gjennomføre denne reverseringen i det budsjettet som nå blir vedtatt. Er det virkelig sånn at med de rammene som nå er lagt for domstolene i budsjettet, at regjeringen vil gjennomføre en reversering uten at man betaler for det? Arnstad. President, hele spørsmålet om både innhold i domstolene og også domstolsstruktur har jo vært på en bred høring, og det var en veldig interessant høring. Det kom veldig mange ulike faglige innspill der, og det er jo ikke sånn, altså, representantene trekker frem de faglige innspillene som passer hennes syn, og det er jo lov selvsagt å gjøre. Men det kom veldig mange interessante innspill fra ulike faglige hold. Fra vårt område så kom for eksempel Frostating Lagmannsrett med et veldig interessant høringsutspill, som viser til at de mener at i Trøndelagsområdet, så burde den se på mulighetene for å kunne diversifisere mer enn det den har gjort gjennom at alt er samlet da, til Trondheim. Så det er jo et interessant innspill, og så får vi ta alle de innspillene med oss i det videre arbeidet når vi skal se på det domstolens situasjon og rettssikkerhetsarbeidet fremover. Lønseth. President, men premisset om at det er stedlig ledelse tar våre områder i Trøndelag og at det nå ligger i Trondheim er jo helt feil. Realiteten er jo at det ikke noe stedlig leder i Trondheim for Trøndelag tingrett, så reiser sorenskriveren rundt og er rundt omkring i de ulike rettsstedene. Og faktisk ser man at man klarer på en bedre måte å samarbeide på tvers av domstolene og fordele sakene. Så kan man helt sikkert se på hvordan man kan samarbeide bedre, hvordan man kan fordele sakene bedre. Men svaret på det kan jo ikke være at da skal man bare reversere for reverseringens skyld. Her har man jo faktisk fått en reform hvor man har fått bedre rettssikkerhet, økt kvalitet, gir muligheten til å samarbeide bedre, samtidig som ikke et eneste rettssted er lagt ned. Er det ikke bra at man har gjennomført en reform som faktisk gjør at det har bestått rettssted overalt, og vil man ikke lytte til de ganske tunge, faglige instansene som nå ber regjeringen om å la denne reverseringen være, og heller bruke pengene på andre viktige tiltak, for eksempel å styrke rettssikkerheten, ansette flere dommere eller inne. Arnstad. President, jeg vet ikke riktig hva representanten Holm Lønseth argumenterer for, hvem hun argumenterer med akkurat nå, fordi at jeg har jo ikke sagt noen ting om hva regjeringen kommer tilbake med i disse sakene her. Jeg har bare henvist til et faglig innspill fra Frostating Lagmannsrett, som da uttrykte en smule
kritikk knyttet til samlingen i Trondheim og pekt på for eksempel Steinkjer som et viktig rettssted og et viktig advokatmiljø som det var behov for å ta vare på. Det var det eneste jeg pekte på, og det er jo et viktig og grundig faglig innspill som man selvsagt må også ta med seg i den videre prosessen.